Velkommen til del 2 av videoen om vektorer og vektorrom. I del 1 har vi sagt at en vektor er en lengde definert i en bestemt retning, mens et punkt er et sted i rommet. Vi har også sett at de kartesiske koordinatene både kan tolkes som et punkt og som en vektor. I denne delen her skal vi gå enda dypere inn på temaet vektorer, og til det så kan vi fortsette å se på eksempelet der vi forestiller oss Mette som sitter i en flat park. Vi har tegnet opp Mette sitt referansesystem, altså Mette sitt naturlige koordinatsystem. Hun befinner seg dermed i punktet origo, og vi kan kalle dette punktet for O. Dette er et sted, nemlig stedet Mette befinner seg. Søppelbøtta befinner seg i punktet minus 4, 2, sett fra Mette sitt koordinatsystem. Og vi kan kalle dette punktet for A. Dette er også et sted. I del 1 så vi at vi kan tegne opp en vektor som viser veien fra Mette til søppelbøtta, og den vektoren kan vi kalle for V. Vektoren V er her en rett linje som går fra punktet O til punktet A. Vi har tegnet inn en pil som viser at retningen går fra punktet O til A. Vektoren A har altså retning, og lengden til vektoren er gitt av lengden til denne rette linja. For å tydeliggjøre at vektoren går fra punktet O til punktet A, kan vi skrive det på den måten her, som OA. Altså vi kan skrive V er lik OA. Her har vi tegnet opp punktet O og punktet A, og en pil som går fra punktet O til punktet A, og det er vektoren vår. Når vi skriver vektoren på denne måten, så er det da altså helt tydelig at vi begynner i punktet O og slutter i punktet A. Rent matematisk så kan vi finne koordinatene til vektoren OA ved å ta koordinatene til sluttpunktet A minus koordinatene til startpunktet O. Så vi kan skrive sånn at OA det er en vektor som er lik koordinatene til A minus koordinatene til O. Hvis vi nå fyller dette her inn fra de punktene vi har, så kan vi se at vektoren OA det er lik koordinatene til punktet A minus koordinatene til punktet O, som er altså minus 4, 2, minus 0, 0. Og da tar vi x-koordinaten til punktet A minus x-koordinaten til punktet O først, og så tar vi y-koordinaten til punktet A minus y-koordinaten til punktet O. Så vi tar minus 4, minus 0, og 2 minus 0. Da får vi at vektoren OA har koordinater minus 4, 2. Det stemmer overens med resultatene våre fra del 1. Så vi kan dermed skrive at vektoren V, den er lik vektoren OA, som vi nå har sett at er lik minus 4, 2. Dette er en måte å matematisk definere en vektor. Så hvis vi skal finne en vektor som går mellom to punkter A og B, så tar vi koordinatene til sluttpunktet minus koordinatene til startpunktet. Så generelt så kan vi skrive at en vektor som går fra punktet A til B, er definert ved koordinatene til punktet B minus koordinatene til punktet A. Vektorer og punkter samspiller også på en annen måte, nemlig i at vi kan ta et punkt, for eksempel punktet O, og addere dette punktet med en vektor, for eksempel vektoren OA. Da ender vi opp med punktet A. Så et punkt pluss en vektor er lik et punkt. Vi kan forestille oss at vi står i punktet O, og så beveger vi oss vektoren OA. Da vil vi befinne oss i punktet A. Så vektoren OA tar deg fra punktet O til punktet A. Motsatt kan vi ha en vektor AO, og det er en vektor som går fra punktet A til punktet O. Så den starter altså i punktet A. Vi kan regne ut koordinatene til denne vektoren ved å ta koordinatene til sluttpunktet minus koordinatene til startpunktet. Vi kan skrive vektoren AO er lik punktet O minus punktet A, som er lik 0, 0 minus 4, 2, som er lik 0 minus minus 4, 0 minus 2, som er lik 4 minus 2. I stad så vi at vektoren OA har koordinater minus 4, 2, og er lik vektoren V fra del 1. Så vektoren som går fra punktet A til punktet O, den har altså samme koordinater, bare med et negativt fortegn. Så vi kan også skrive at AO er lik 4 minus 2, som er lik minus OA, som altså er lik minus V. Som vi kaller vektoren som går fra Mette til søppelbøtta for V, så vil vektoren som går fra søppelbøtta til Mette være minus V. Så minustegnet gjør altså at vektoren går i motsatt retning. Som vi kaller vektoren som går fra Mette til søppelbøtta for V, da vil vektoren som går i motsatt retning fra søppelbøtta til Mette være vektoren minus V.
Så minustegnet gjør altså at vektoren går i motsatt retning. Nå har vi altså sett at vektoren minus v, den går fra punktet A til punktet O. Så denne vektoren starter altså ikke i origo, men den starter i punktet A. Og dette er en generell egenskap ved vektorer. De kan ta utgangspunkt i hvilket som helst punkt i koordinatsystemet. Som vi så i del 1, så beskjeftiger vektorer seg med informasjon om retning og avstand. En vektor har ikke lokasjon, og den kan derfor plasseres hvor som helst i koordinatsystemet. Så hvis vi ser på vektoren v igjen, så kan vi se at den like gjerne kan befinne seg her. Dette er også vektoren v, og vi kan godt vise det ved å kalle startpunktet for vektoren for b, og sluttpunktet til vektoren for c. Da kan vi regne ut, skal vi se. Hvis vi tar b her, så tar vi punktet b, som vi ser at har koordinater 4, 1, og punktet c, det ser vi at har koordinater 0, 3. Da kan vi finne vektoren bc, som er altså punktet c minus punktet b. Vi kan dermed skrive BC er lik 0,3 minus 4, 1, som er lik 0 minus 4, 3 minus 1, som er lik minus 4, 2, som er lik V. Vi har altså at BC er lik V, så dette er altså også vektoren V. En vektor kan også starte i et punkt med desimaltall som koordinater. Så dette for eksempel er også vektoren V. Så hvis vi kaller startpunktet for D og sluttpunktet for E, så kan vi estimere at D er lik minus 0,2 minus 3,7, og E er cirka lik minus 4,2 minus 1,7. Da må man også legge merke til her at når koordinatene er gitt av desimaltall, så skriver vi det gjerne med punktum, slik at det er tydelig hva som er koordinatene. Så da skriver vi altså kun ett komma, og det er dette komma her som da skiller koordinatene fra hverandre. Vi kan nå se at da har vi en vektor, DE, som er lik punktet E minus punktet D. Det er altså lik minus 4,2, minus 1,7, minus 0,2 minus 3,7, som er lik minus 4,2 minus 0,2, minus 1,7 minus 3,7, som er lik minus 4,2 pluss 0,2, minus 1,7 pluss 3,7, og det blir lik minus 4,2, som er lik vektoren V. Vektoren DE er altså også lik V. Så vi ser altså at en vektor kan ta utgangspunkt i et hvilket som helst punkt i koordinatsystemet. Vektoren endrer seg ikke selv om vi flytter på den. Så om den starter i origo eller i et annet punkt, så er det den samme vektoren, så lenge koordinatene til vektoren er de samme. For et punkt utarter det seg annerledes. Som vi snakket om i videoen om det kartesiske koordinatsystemet, så er et punkt alltid definert med utgangspunkt i origo. I denne videoen har vi sett at en vektor beskriver veien mellom to punkter i et koordinatsystem, og koordinatene til vektoren A og B, som går fra punktet A til punktet B, kan finnes ved å ta koordinatene til sluttpunktet B minus koordinatene til startpunktet A. Vi definerer altså en vektor ved hjelp av to punkter. I tillegg har vi sett at en vektor ikke har lokasjon, bare retning og størrelse. Den kan altså ta utgangspunkt i et hvilket som helst punkt i koordinatsystemet. Likevel presiserer vi alltid hvor vektoren starter når vi snakker om en spesifikk vektor. Vi har sett dette ved å la vektoren V ta utgangspunkt i forskjellige punkter, O, B og D. Koordinatene til vektoren er de samme. V er både lik OA, BC og DE. Så OA, BC og DE er den samme vektoren, nemlig vektoren V, bare med forskjellig utgangspunkt. Du har nå sett del 2 av videoen om vektorer og vektorrom. I neste del, del 3, skal vi snakke om enhetsvektorer. Vi skal se at en vektor kan skrives som en sum av enhetsvektorer, så følg med.